alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så får dere en vlogg fra meg. Vi skal på Tusenfryd! Yay! I dag skal vi være skikkelig barnslige og dra på Tusenfryd. Fire voksne folk. Uten kids. I hvert fall så tenkte jeg å vlogge i hele dag, og i kveld så skal jeg på en premiere med Nelly. Så det blir veldig spennende, og det skal dere få være med på. Før vi selvfølgelig begynner med denne videoen, så må du huske å abonnere på kanalen min. Vi er snart på 100 000! Og så synes du det ikke har noe skjer? Ok, nå så føler jeg, har ikke noe, jeg kan ikke beskrive den. Hun står sånn her og skjelver. Jeg svimmel, jeg var helt tørr i munnen. Jeg trodde jeg skulle dø. Altså, hun hadde munnen åpen hele tiden, og lukkede øynene, og så skrek hun på innpust og utpust. Jeg trodde seriøst jeg skulle dø. Det er sånn glassplate på toppen der, så det går ikke an å score. Nei. Ja. Nei. Isabel, hva gjør du? Jeg legger ut swipe up. Swipe up? Swipe up. Oi, musikk! Så helt fancy! Ja. Å, fy faen, det er vått! Det er helt vått! Jeg bare sa, oi! Ja da! Å nei! Ja, det er telefonen min, men... Jeg er helt vått på beina! Brann, jeg var nå støtt! Skikkelig dødelig. Jeg må skrive ned sånn at det tusen for at det ikke har skylda hvis jeg dør.
hadde ikke jeg gjort noen gang. Eller hva? Oh my god, det var gøy. Det var en liten øvelse til jeg skal hoppe i fallskjerm. Vil du ha hei? Å, tusen takk. Ja. Er det greit at dere er på klokken? Tusen takk. Vær så god. Abonner på Cornelia Gaustad. Å, har du YouTube-kanal? Ja. Og abonner på hun her, Cornelia Gaustad. Så nå har vi vært her noen timer og tatt de aller beste, typ. Så nå skal vi komme oss hjemover. Jeg skal jo som sagt på kinopremiere i dag med Nelly. Hei! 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 Du er veldig flink. Å, tusen takk. Så hyggelig. Endelig kommet meg hjem, og jeg ser helt forferdelig ut. Håret mitt står ut i alle kanter. Jeg er nødt til å fikse meg litt. Jeg kan ikke komme sånn her der, tror jeg, håper jeg. Så jeg er nødt til å sminke meg litt, og fikse håret og skifte. Og så har jeg egentlig litt dårlig tid, for jeg skal dra om 3 kvarter. Og ikke har jeg spist noe mat i dag heller. Vi stopper bare innom Mac'eren og kjøpte chicken nuggets på veien bort til Tusenfryd. Så jeg burde egentlig få i meg noe mat også. Jeg gleder meg i hvert fall sykt mye til å se den filmen, fordi den er dødsbra. Sminken ser i hvert fall ok ut, med tanke på at jeg fikk en smash med vann i ansiktet, midt i trynet, så det føltes som noen klappet til meg sånn, for det fikk så masse vann sånn. 5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit. Fra Junkyard. Dette her er da et samarbeid med de, men jeg tenkte å vise dere kjapt hva jeg bestilte derfra. Og hvis du har lyst på noe fra Junkyard, så har jeg selvfølgelig en rabattkode til dere der. Hvis du bruker koden ISABELLE12, så får du da 12% rabatt, men dette gjelder ikke produkter som allerede er på salg eller kampanjer og sånne ting. Og denne koden varer helt frem til 31. august, så dere har nå nesten en måned på dere, men jeg ville kjappet meg. Vi kan jo starte med 2 vesker som jeg har bestilt meg fra Poppilissimann, og de her er sykt fine, de veskene her. En sånn her som er litt lang, en av samme merke, bare en som er litt lengre sånn, og litt mindre. Så de to er dødsfine, jeg har allerede brukt den her noen ganger, og den er sykt fin, jeg elsker de allerede. Solbriller. Disse her er jeg veldig, veldig spente på. De er fra Kai, eller hva det kalles. Kule, sånn som er in fashion nå. De har gull og svarte detaljer, og de er dødskule. Jeg anbefaler alle til å gå og sjekke ut de hvis dere trenger solbriller. Og så bestilte jeg meg en sykt søt og fin topp.
her, og den passer også til høsten med en olajakke over eller skinnjakke over. Og så bestilte jeg meg en svart bukse, fordi jeg må alltid bestille svarte bukser når jeg skal handle noe. Denne her er fra Junkyard sitt eget merke faktisk, og den føles helt sykt myk ut, og den er sykt stretchy. Jeg tror man får skikkelig fin rumpe i den her, så det er jeg veldig spent på å se. Helt vanlige genser fra Fila. De er jo også veldig populære. Kul, veldig kul genser fra Puma. Den her hadde sykt fin farge. Dere vet at jeg elsker de fargene her. Så den her kommer dere til å se meg veldig mye i. Cola-jakke. Fordi det er ikke lenge til det begynner å bli litt kaldt. Love it! En knæsjrosa gjennomsiktig genser som man kan ha en sånn fin BH under. Og den her var sykt fin. Jeg har jo nesten lik i svart. Den har jo dere sett før. Sånn svart trangsittende kjole fra Nike. Den her var sykt fin, den her gleder jeg meg til å prøve. Og så bestilte jeg en stor T-skjorte. Dere vet at jeg elsker store T-skjorter, og Junkyard er eksperter på store T-skjorter. Så hvis dere skal ha store gensere eller store T-skjorter, så anbefaler jeg virkelig å sjekke ut Junkyard. Har jeg bestilt meg en kjole som er nesten lik sånn som den jeg har på nå. Men denne her er gul. En lang maxi-kjole. Den er så søt. Og den her tror jeg er dødsfint på, for det er veldig mange sånne her ting som ser helt ok ut når man ikke har det på, men så tar man det på, og så bare så stråler man. Det var faktisk alt jeg bestilte denne gangen. Jeg har linket alle disse tingene i infoboksen, så hvis du har lyst til å sjekke ut noen av de tingene jeg har vist opp nå, så kan dere trykke på linken jeg har der. Og så hvis dere skal handle noe annet eller det her, så må dere huske å bruke rabattkoden min IsabelleE12. Da får dere 12% rabatt, og det er jo ikke dårlig, dere. Men nå må vi stikke til kinopremiere. Let's go! If you can call me, tell me. If you feel you're suffocating, then let me go. Det. Kjempebra, jeg har ventet i kvarter. Men nå skal vi inn på kinoen. Jeg gleder meg masse. Filmen heter Fast and the Furious. Hva du skal spise? Salat. Nei, du skal spise pizza. Si det. Si det. Du er så nydelig.